never seen, only heard. Dette en veldig fin øvelse for å trene kjernestabilitet. Vi kommer ha ett bein i slyngen, trekker inn begge beina mot kassen, rett ut igjen, og så ta beinet som ikke er i slyngen ut til siden. Unngå å sveie i ryggen. Sørg for at ryggen også holder seg i posisjon, i det at vi går ut med det andre beinet. Pass på at høyre hoften ikke faller ned, i det vi går ut med beinet.